Da vi på Aulien tur. Og det jo naturlig nå som det skjer ting her ute, som vi ikke helt vet resultatene av før til sommeren. De neste to ukene så skal vi ha en innbyggerundersøkelse her i området for grunnkretsen på Aulien. Og jeg håper at alle som blir oppringt av ukjente numre tar telefonen. Det kan være en veldig viktig telefon du får med spørsmål om du vil fortsette å være Nes eller tilhøre Lillestrøm kommune. Jeg kan nevne det som skjer i forhold til vann og avløp. Driver og ferdigstilles om ikke så alt for lenge. Vi har brukt 40 millioner til å oppgradere avløpsnett og vannforsyning. Her på Aulien så er det jo skole, en barneskole. Vi har to barnehager. Vi har masse fritidstilbud. I dokumentet vårt så står det ramsa opp 17 forskjellige tilbud. Jeg kan jo nevne grendehuset på Aulien her, som Nes kommune har overtatt, og som er kommunal barnehage og fritidsklubb, møteplasser. Som vi ser her bak oss altså her nå, så bygges det 43 leiligheter, som også blir et løft for Aulien, på grunn av at her er det stort sett eneboliger. Men ja, nå har vi flyttet oss opp til toppen Aulien, på Tandbergfjellet. Og i bakgrunnen her så ser vi jo Tufteparken, og der er det også nå i ferd med å lages skøyteis, ja. Stor dugnad sånn det her på Aulien. Mye av det som blir gjort her, det er også i samarbeid med lag og foreninger, og Velle, ikke minst. På toppen her borte så er landingsplassen. Jeg er litt nesnødd nå, jeg regner meg med mokt. Ja, i bakgrunnen her så er grendehuset på Aulien. Det har Nes kommune overtatt fra Velle ganske nylig. Det inneholder da i første etasjen så er det barnehage, kommunal barnehage. Og i undre etasjen så er det fritidsklubb, både for juniorer og seniorer. Det er også møteplasser her på onsdager. Da de som er hjemme på Aulien på dagtid har mulighet til å samles her og ha det hyggelig over en kopp kaffe og en vaffel. Der oppe så ligger Korsdalen barnehage. Det er en privat barnehage som har også avdeling på Haga. Garasjen som er der, der er det mekkeverksted. Der kan man lære å skru moped og kanskje biler også, for det jeg vet. Men gutter og mekking, det hører sammen, men jeg tror også det er noen jenter der faktisk. Det er jo sånn nå at nå skal gutter og jenter gjøre det samme. Nede i skogkrullen her så er det en BMX-bane som ble lagd for noen år tilbake. Det er også et fritidstilbud. Ikke bare en skøytebane. Her er det en fiks ferdig igjen. Og på toppen så var det en under opparbeidelse. I bakgrunnen så ser man også en flott akebakke. Den har jeg hørt kalles Monsterbakken av noen av de ungene som bor her. Og det er kanskje det. Jeg tror ikke jeg hadde sett ut for her heller. Grillplass der oppe. Så dette er et av mange møteplasser. Ja, da har vi vært en liten tur rundt på Aulien og sett på noen av tilbudene som er her. Og jeg oppfordrer alle igjen til å ta telefonen når den ringer de neste to ukene og svare på innbyggerundersøkelsen om hva du vil i forhold til å være en del av Nes kommune eller bli en del av den nye Lillestrøm kommune. Lykke til med innbyggerundersøkelsen!